Autonor, de har holdt på I 25 år. Og nå tenkte jeg at jeg skal ta dere med inn og få snakke litt med mannen som startet det hele, nemlig Ole Jonny Brinkmann Pettersen. Og han holder det her I det. Ja, Ole Jonny, dere har 25 års jubileum. Det er ganske lenge det. Ja, det helt fantastisk. Jeg kjempestolt over at vi nå skal feire 25 års jubileum. Nå den 22. oktober og til den 27. Så vi kjempestolt over at vi har overlevd så lenge I bransjen I Harstad. Og det ikke noe selvfølge, og vi fortsatt en ekte Harstad-bedrift. Ja, for det mange konkurrenter som har gått dukket på veien, men dere holder stand. Ja, bortimot halvparten av bilforhandlerne som var for 25 år siden borte I dag. Så at vi nå fortsatt holdt koken, det ikke noe selvfølge, og vi stolte av det. Og det skal vi feire med brask og bramme nå denne uka her, 25. til 27. oktober. Hva skjer da? Da skal vi ha langåpent for det første, fra 8 til klokka 6 hver eneste dag. Vi skal steke vafler og pølser, vi skal ha kjempegode tilbud på biler og på campingbiler, på brukte campingvogner som vi også har. Og det blir kjempetilbud åpent på verste, og vi skal finne på en masse spennende. Og det blir også laget en egen jubileumsavis, og I den jubileumsavisen blir det å komme ut masse praktisk informasjon rundt dette. Så dette skal vi virkelig feire. Det må være litt stolt da. Ja, veldig stolt. Både av, jeg har jo mange av de ansatte som har vært med meg I 20 år, og det jo helt fantastisk. Så, vi virkelig stolt. Vi ikke blitt rik på disse årene, men vi har greid å overleve, og det en god start, og har nå dette bygget, som vi også veldig stolte av. Så det det siste nekket på utviklingen vår. Blitt rik på opplevelser, da? Rik på opplevelser, og vi får håpe at vi får litt på bunnlinja etter hvert som årene går, men det får komme etter hvert. Du, Vidar, broren din, han jo litt sånn sjef nede I underetasjen her. Du litt sånn sjef på toppetasjen her. Du driver begge med motorsport, og det en ganske bilinteressert gjeng som jobber her. Ja, vi bilgæren, så det bra mange av de som jobber her som veldig interessert I bil, både dag og kveld. Og kjøre fort når det lov å kjøre fort og sånt. Så det vi litt ekstraordinært interessert I bil, hele gjengen her. Og det gjør jo at man blir ekstra ivrig på å gjøre jobbet på dagtid. Så for de som kommer hit på 25-årsjubileum, de får et 25-årsjubileum med litt sånn ekstra smell og litt snart over de da? Det skal vi sørge for, og det blir også laget litt sånn lørdagskafé på den lørdagen den 27. Da skal vi ha både pølser, vafler, jubileumskaker og sånt, og vi ønsker alle kunder velkommen innom og helse på oss, og gjerne ta en kopp kaffe og besøke oss den uka her. Hei, jeg heter Espen. Jeg har jobbet her I 4,5 år, og jeg jobber med salg her på Autonor. Hei, jeg heter Tommy. Jeg selger av ny bil, brukt bil, bobil og varebil her hos Autonor. Hei, jeg heter Lisa, og jeg fører regnskapet her på Autonor. God dag, jeg heter Vidar Pettersen. Jeg har jobbet på Autonor siden jeg oppstartet 25 år siden. Og jeg blir som teknisk leder og prøver å løse de problemene som til stede her. Takk. Hei, jeg heter Tony. Jeg har jobbet her I snart 20 år. Styrer med litt av hvert egentlig. Kundemottak, deler, verste. Hei, jeg heter Daniel. Jeg jobber på Autonor som mekaniker. Jeg jobber I 5 år. Heisan, jeg heter Håvard. Jeg da bilklargjører her på Autonor. Jeg som poteten gjør det meste her borte. Hei, jeg heter Ivan. Jeg jobber på Autonor I Arstad som kundemottaker. Driv på med del I salg og det som hører med. Hei, jeg heter Peter, og jeg jobber som fagarbeider på verksted hos Autonor. Jeg heter Robin, og jeg mekanikerlæring, og jeg har vært der I 1 år. Jeg heter Stig Kassett, jobber som Renault-tekniker, og jobber her snart I 20 år. Flott. Hei, jeg heter Øyvind. Jobber her I snart 20 år. Jobber på, som versteformann, prøver å holde styr på verste og utdanne her nede. Og også kan jobbe litt I kundemottak og litt rundt omkring hvis det trengs, men ja, det det jeg styrer med ellers.